Skuespiller Michael Jace, best kjent for sin rolle i TV-serien The Shield, pågrepet i Los Angeles, mistenkt for drapet på sin kone. Parets 2 barn var tydeligvis hjemme på mandag kveld da naboene hørte skrik etterfulgt av skyting. Jace tilkalte nødsentralen, og ifølge politiet fortalte han operatøren at han hadde skutt sin kone. Da politiet kom til åstedet, fant de at 40-åringen April Jace hadde dødd av sine skuddsår. Angivelig gikk Jace personlig konkurs i 2011, og det påstås at paret kranglet om deres økonomi da skuddene skjedde. Mr. Jace was transported to 77th Street Station, where he was interviewed. After the interview, he was placed under arrest for the murder of his wife, April Jace. TV-stjernen har tidligere vist voldelige tendenser. Angivelig truet Jace med å drepe sin første kone, da de under skilsmisseforhandlingene kranglet om hvem som skulle ha barna. Jace ble beskyldt for å være voldelig, og hans daværende forlovede April forsvarte ham i retten. Kausjonen satt til 6,5 millioner kroner.